Jeg er inne. Jaha, og hvem er du? Du husker meg nok. Jeg er Melvin, den litt skrudde vismannen som dukker opp rett som det er for å fortelle deg ting. Åja, så hva er det? Jeg må fortelle deg en historie. Ikke nå. Jeg har tenkt å bade. Kom igjen senere. Det er viktig. Åh, ok. Hva er det? En flanellograf, for å illustrere. Flanellograf! Det var en gang en mann, en rik og holden mann. Han hadde sauer nok, han heide mye land. Og bød han opp til fest, så spart han aldri på det grann. Ja, det var en gang en veldig rik mann. Ok, den var fin. Vi ses en annen gang, Vent, det er et øyeblikk, det er mye mer igjen. Det var faktisk to menn, og du har bare hørt om en. Åh. Det var en gang en mann, en veldig fattig mann. Han eide ikke stort, kun et bitte lite lam. Og lammet var hans venn, der det spiste av hans hånd. Ja, det var en gang en veldig fattig mann. Så en dag kom det besøk, en gjest til vår rike mann. Hva gjorde han for sin gjest? For han måtte jo servere ham. Ja, skal vi se. Han hadde masse sauer, så han kunne bare dele en av dem. Grei løsning. Han tok den fattige manns lam. Han tok den fattige manns lam. Den rike tok og ga sin gjest den stakkars fattige mannens lam. Hva? Er den historien sann? Så sann som jeg står her i dag, er den historien der sann. Hvem er det mannen? Få høre! Å ta den fattige mannens lam, når han hadde masse sauer, og den fattige bare hadde én? Makan! For den grusomheten skal han tilbringe resten av livet i fangehullet mitt! Hvem er det? Åh, kong George! Den mannen er deg! Hva?